Ostøen Golf and Country Club ligger på Ostøya I Oslofjorden, cirka 1,5 mil fra Oslo by, 30 mil fra Göteborg og 57 mil fra København. Etter en kjapp båttur fra Snarøya kan du hoppe I land på denne idylliske og private øya. Her finner vi Ostgård fra 1700-tallet og golfbanen som da klubben har utviklet fra 1965. Med I dag en fullverdig 18-hulls golfbane, en bra restaurant og et hotell. Golfbanen på Ostøya en privat bane med par 72 som spilles mellom ca. 4700 og 5600 meter. Smart spill med jernkøllene og evnen til å plassere ballen vil hjelpe deg til å få en god score. Hull 9 et av signaturhullene på banen. Et par tre hull på 124 meter fra gul tee og 94 meter fra rød tee. Hullet ligger helt nede I vannkanten, så her vind og vær virkelig I spill. Du opplever først og fremst å ha gått 18 hull I fred og ro, uten noe mas med biler, fly, den slags, og helt I kontakt med naturen. Rikt fugleliv, rådyr som plutselig spretter fram, og det en god opplevelse både I naturen og på golfbanen.